Kjetil Knudsen, 4-0 mot Malmö. Hvordan, eller hva din dom etter i dagens match? Nei, jeg synes det er en god fotballkamp. To gode lag. Det var ikke en 4-0-kamp, men ekstremt mye positivt vi tar med oss fra denne kampen. Pressspillet vårt var det beste på et høyt nivå. Energien, kraften i oss er utrolig positivt, og så er det veldig mye positivt i det offensive. Vi er skapende, og det går fort. Og så er det en del ting defensivt som vi kan ta tak i, men det er et godt lag og utrolig mye positivt å ta med seg etter en måned i aktivitet. Kan vel kalle det en god generalprøve? Ja da, det synes jeg. Også det er alltid læring av kamper, og så må vi løfte det sikkert 15-20% til 15 hvis vi skal være konkurransedyktige. Redeby for Jens Petter Hauge da, hvordan synes du han gjorde det? Synes jeg godt. Veldig bra. Jens Petter er en ekstremt klok fotballspiller, så liksom hele den mixen og den samhandlingen på venstresiden er på et veldig høyt nivå. Håkon er utrolig flink i den 8-10-rollen å koble inn. Så lager han veldig mye trøbbel for dem. Første målet er jo et vanvittig fint angrep. Og når Jens Petter får han, så er jeg i hvert fall sikker på at det blir mål. Nei, så det ser lovende ut. Og så må vi løfte Jens Petter en del prosent fysisk enda. Fordi at han har litt lite kamptrening i beltet for øyeblikket. Men en fin start. Og så ble det smultring på Kjetil Hauge i debuten. Ja, det var han en del av. Vi var veldig flinke å stå av situasjoner som var trøblete. Det vi offret oss for å ikke slippe i mål. Og så har han blant annet den fotparaden som han har, som er veldig høyt nivå på. Så meget godt levert av han. Og i forhold til det offensive å være en ekstra utespiller. Nå er det neste kamp, en tellende kamp i neste uke. Hvordan skal Glimt forberede seg de neste dagene? Nei, nå er jo det en gjeng som trener, og så er det restitusjon, og så er det en fridag, og så skal vi bygge opp til Ajax-kampen. Helt normal syklus for Glimt, og så skal vi bare bygge energi og glede oss til en utrolig artig, spennende kamp om akkurat en uke. Hyppelig, tusen takk. Ikke så.